Hodder and Stoughton Audio presents Short Stories in Norwegian for Beginners. Read for pleasure at your level and learn Norwegian the fun way by Olly Richards. Series Editor Rebecca Muller. Development Editor Elizabeth Curtis. Read for you by Geir Kjellen. Short Stories in Norwegian for Beginners is a collection of 8 unconventional and entertaining short stories that are designed to help high beginner to low intermediate level Norwegian learners improve their language skills. These short stories use bokmål Norwegian. Bokmål is the standard Norwegian language used by approximately 85 to 90% of Norwegians. It developed from the Dano-Norwegian, originating during the 400 or so years when Norway was part of Denmark, a union which ended in 1814. Nynorsk is the other official language of Norway and comprises a collection of Norwegian dialects. The remaining 10 to 15% of the population uses Nynorsk as their written language. Norwegian nouns are either en, ei, or et words. This is called the gender of the noun. In Norwegian, every noun has a gender. This is masculine, feminine, or neuter. The gender of a noun affects other words in connection with it. This means that each time you learn a new noun, you should also try to remember the gender. In this book, we have used 2 genders, masculine and neutral, as all feminine gender nouns can be used as masculine in bokmål. It's called felskon, common gender. So perhaps you are new to Norwegian and looking for an entertaining way to learn, or maybe you have been learning for a while and simply want to enjoy reading and expand your vocabulary. Either way, this book is the biggest step forward you will take in your studies this year. Short Stories in Norwegian for Beginners will give you all the support you need. So sit back, relax, and let your imagination run wild as you are transported to a magical world of adventure, mystery, and intrigue in Norwegian. While you may have started your language learning journey using only textbooks, Short Stories in Norwegian for Beginners will now provide you with opportunities to learn more about natural Norwegian language in use. By reading longer texts for enjoyment, you will quickly build up an understanding of how Norwegian works. Reading a couple of pages here and there may teach you a few new words, but won't be enough to make a real impact on the overall level of your Norwegian. Å snakke, to speak. Han snakket, he spoke. De har snakket, they have spoken. These suggestions are designed to train you to handle reading in Norwegian independently and without help. The more you can develop this skill, the better you'll be able to read. Remember, learning to be comfortable with the ambiguity you may encounter while reading a foreign language is the most powerful skill that will help you become an independent and resilient learner of Norwegian. The 6-step reading process. In order to get the most from reading Short Stories in Norwegian for Beginners, it will be best for you to follow this simple 6-step reading process for each chapter of the stories. Remember, the biggest benefits you will derive from this book
will come from reading story after story through from beginning to end. If you can do that, you will be on your way to reading effectively in Norwegian. 1. Look at the illustration and read the chapter title. Think about what the story might be about. Then read the chapter all the way through. Your aim is simply to reach the end of the chapter. Therefore, do not stop to look up words and do not worry if there are things you do not understand. Simply try to follow the plot. 2. When you reach the end of the chapter, read the short summary of the plot to see if you have understood what has happened. If you find this difficult, do not worry. You will improve with each chapter. 3. Go back and read the same chapter again. If you like, you can focus more on story details than before, but otherwise simply read it through one more time. 4. When you reach the end of the chapter for the second time, read the summary again and review the vocabulary list. If you are unsure about the meanings of any words in the vocabulary list, scan through the text to find them in the story and examine them in context. This will help you better understand the words. 5. Next, work through the comprehension questions to check your understanding of key events in the story. If you do not get them all correct, do not worry. Simply answering the questions will help you better understand the story. 6. At this point, you should have some understanding of the main events of the chapter. If not, you may wish to reread the chapter a few times, using the vocabulary list to check unknown words and phrases until you feel confident. Once you are ready and confident that you understand what has happened, whether it's after one reading of the chapter or several, move on to the next chapter and continue enjoying the story at your own pace, just as you would any other book. Only once you have completed a story in its entirety should you consider going back and studying the story language in more depth if you wish. Or, instead of worrying about understanding everything, take time to focus on all that you have understood and congratulate yourself for all that you have done so far. Remember, the biggest benefits you will derive from this book will come from reading story after story through from beginning to end. If you can do that, you will be on your way to reading effectively in Norwegian. En sprø fiskegryte. Kapittel 1. Gjøre seg klar. Her er jeg, Daniel, ropte Julia. Hun er ved inngangsdøren til huset. Hva er det, Julia, svarer jeg. Vi skal til Norge i dag, du husker det, ikke sant? Selvsagt gjør jeg det. Jeg pakker, svarer jeg. Jeg heter Daniel. Jeg er 24 år gammel. Julia er søsteren min. Hun er 23. Vi går begge to på universitetet. Vi deler et hus i London. Foreldrene våre er Arthur og Sarah Bell. Julia og jeg gjør oss klare til å reise. Vi skal til Oslo i Norge. Vi studerer norsk, begge to. Vi kan allerede mye av språket, men vi lærer mer. Dette semesteret skal vi være utvekslingsstudenter. Jeg er høy, omkring 180 centimeter. Jeg har mellomlangt brunt hår. Jeg har grønne øyne og en stor munn. Jeg har en sterk kropp. Beina mine er sterke takket være mange timer på tennisbanen. Jeg er også en veldig flink basketballspiller. Julia, søsteren min, har også brunt hår. Håret hennes er lengre enn mitt. Hun har ikke grønne øyne.
Hun har de samme brune øyne som far. Jeg har samme øyefarge som mor. Begge foreldrene mine arbeider. Faren min er elektriker. Han jobber for et stort elektrofirma. Moren min er forfatter. Hun eier også en forretning. Der selger de science fiction-bøker. Foreldrene mine er virkelig flotte. De hjelper oss alltid med å nå målene våre. Begge snakker godt norsk. De snakker ofte norsk til oss. Det hjelper oss med å øve. De oppmuntret oss virkelig til å bli utvekslingsstudenter. Vi reiser til Norge i dag. Far kommer inn på rommet mitt. Han ser forbauset på meg. Hvorfor det? Fordi jeg ikke er påkledd. Daniel, hvorfor er du ikke påkledd? Spør far. Påkledd? Jeg sto nettopp opp. Jeg tok en dusj for 5 minutter siden. Jeg er ikke tørr engang. Kom igjen, vi har ikke så god tid. Jeg skal kjøre dere til flyplassen, men jeg må på jobb også. Ta det med ro, far. Jeg kler på meg nå. Hvor er søsteren din? Hun er på rommet sitt. Far går inn på rommet til søsteren min. Han vil snakke med henne. Julia ser på ham idet han kommer inn. Å, hei, far. Trenger du noe? Spør Julia. Ja, broren din holder på å kle på seg. Her. Far gir Julia en pakke med sedler. Jeg vil at dere skal ha dette, begge to. Julia blir overrasket. Far, det er mye penger her, sier hun. Mor og jeg har spart disse pengene. Vi vil gjerne betale for en del av turen til Norge. Tusen takk, far, sier søsteren min. Det blir veldig nyttig. Jeg skal fortelle det til Daniel. Julia snur seg for å gå. Hun støter nesten på meg. Hun og far hadde ikke lagt merke til at jeg var på vei inn. Faren min ser meg. Der er du, Daniel, sier han, og du er påkledd. Flott! Far peker på pengene. Disse pengene er til dere begge to. Det er for å hjelpe til med turen. Tusen takk, far. Det blir virkelig nyttig, svarer jeg. Julia smiler. Nå må vi bli klare, sier far. Vi må dra til flyplassen. Kom igjen! Like etter at vi har spist, forlater vi huset. Vi drar av gårde mot flyplassen i mors bil. Julia er veldig engstelig. Julia, sier mor, har du det bra? Jeg er veldig engstelig, svarer Julia. Hvorfor det? Jeg kjenner ingen i Oslo. Jeg kommer bare til å kjenne Daniel. Du må ikke bekymre deg, svarer mor. Det er mange hyggelige mennesker i Oslo. Særlig Daniels venn Henrik. Ja, mamma, du har sikkert rett. Men jeg er engstelig allikevel. Hva om det skjer noe? Det går bra, sier far. På flyplassen er det mange mennesker som sjekker inn. Mange av dem reiser på grunn av jobben. Noen reiser for gledens skyld. Jeg går bort til Julia og spør henne, er du mer avslappet nå? Ja, Daniel, men jeg var veldig engstelig da vi var i bilen. Ja, jeg vet det, men alt kommer til å gå bra. Vennen min Henrik er veldig grei. Han hjelper ofte slike utvekslingsstudenter som oss. Vi får en stor klem av foreldrene våre. Vi vinker alle sammen til hverandre mens Julia og jeg drar av gårde. Vi er glad i dere begge to, roper de. Det er det siste vi hører. En time senere tar flyet av. Vi er på vei mot Oslo.
Kapitel 1 Gjennomgang Sammendrag Daniel og Julia er studenter. De bor i London. De studerer norsk på universitetet. De drar til Norge i dag. De skal være utvekslingsstudenter i Oslo. Foreldrene deres kjører dem til flyplassen. Julia er veldig engstelig i bilen. Hun roer seg på flyplassen. Hun og Daniel drar til Norge. Forståelsesspørsmål Velg bare ett svar på hvert spørsmål. Spørsmål nummer 1 Daniel og Julia bor i A. Det samme huset i London eller B. Forskjellige hus i Oslo. Svaret er A. Det samme huset i London. Spørsmål nummer 2 Daniel og Julias foreldre A. Snakker norsk og øver med barna sine eller B. Snakker ikke norsk. Svaret er A. Snakker norsk og øver med barna sine. Spørsmål nummer 3 Daniel og Julia får en gave av faren til reisen. Hva er det? A. En tur til flyplassen? Eller B. Penger? Svaret er B. Penger. Spørsmål nummer 4 Under turen til flyplassen føler Julia seg A. Glad? Eller B. Engstelig? Svaret er B. Engstelig. Spørsmål nummer 5 På flyplassen er det A. Mange av Daniels venner eller B. Mange mennesker. Svaret er B. Mange mennesker. Kapittel 2 Norge Flyet vårt lander i Oslo. Henrik, vennen min, står og venter på oss på flyplassen. «Hei, Daniel», sier han. Han gir meg en stor klem. «Jeg er så glad for at du er kommet.» «Hei, Henrik, det er godt å se deg», svarer jeg. Henrik ser på søsteren min. Jeg presenterer dem for hverandre. «Henrik, dette er Julia, søsteren min.» Henrik vender seg mot henne og gir henne en klem. «Hei, Julia, hyggelig å møte deg.» Søsteren min er veldig genert. Hun er spesielt genert når hun møter nye mennesker. «Hei, Henrik», sier hun. Så rødmer hun og blir stille. «Søsteren din er veldig genert, ikke sant?» sier Henrik til meg og smiler. «Ja, det er hun, men hun er snill», sier jeg. Kort tid etterpå drar vi til Henriks leilighet. Det er der vi skal bo dette semesteret. Vi tar en drosje. En time senere er vi i Oslo sentrum. Drosjen koster 610 kroner. Henrik sier det er den vanlige prisen til denne delen av byen. Vi betaler for drosjen og går ut. Det er bare en kort tur til Henriks leilighet. Vi er i juni, og det er ganske varmt. Det blåser en behagelig liten vind. Vi kommer til leiligheten ved lunsjtid. Søsteren min og jeg er veldig sultne. «Henrik», sier jeg, «hvor kan vi få noe å spise?»
Det finnes et par gode restauranter I området. Hva slags mat har de? En av restaurantene, Rorbua, har en fantastisk fiskegryte. Den kan jeg virkelig anbefale. Det går en buss dit. Den andre har nydelig kjøtt. Den like ved siden av leiligheten. Julia, vil du ha fiskegryte, spør jeg søsteren min. Ja, jeg så sulten, svarer hun. Henrik kan ikke bli med oss. Han lærer og har en time. Julia og jeg drar av gårde til fiskerestauranten. Det en kort tur til busstasjonen. Nå, hvilken buss det som går til fiskerestauranten? Spør jeg Julia. Det vet jeg ikke, svarer hun. La oss spørre. Hun peker på en mann I hvit skjorte. Vi går bort til mannen. Han smiler. Hei, hva kan jeg hjelpe med? Hei, hvordan kommer man seg til Rorbua-restauranten? Spør jeg. Det lett. 35-bussen går I den retningen. Den går direkte til Rorbua. Derimot det noe som litt ubehagelig. Hva det? Spør jeg. Den bussen vanligvis stappfull på denne tiden av døgnet. Ja vel. Tusen takk, sier vi. Mens vi går til den nærmeste bussholdeplassen, prater Julia og jeg sammen. Hun syntes ikke det hyggelig å ta den bussen. Daniel, sier hun. La oss bare spise på restauranten som har godt kjøtt. Jeg vil ikke ta en stappfull buss. Jeg skjønner. Men vent. Jeg har en idé. Jeg tar bussen til Rorbua. Du går på den med godt kjøtt. Hvorfor det? Da kan vi sammenligne de to restaurantene. For en god idé. Fint. Kos deg. Jeg ringer mobilen din senere, sier hun mens hun går sin vei. Jeg tar den neste bussen og setter meg ned. Jeg veldig trøtt. Jeg sovner raskt. Bussruten I Oslo veldig bra. Jeg vet at det ikke noe å bekymre seg for. Jeg våkner en stund senere. Bussen har stoppet. Det ingen andre på den bortsett fra meg og sjåføren. Unnskyld meg, sier jeg. Hvor vi? Vi fremme I Kristiansand, svarer han. Hva? Vi I Kristiansand? Hvordan kan det ha seg? Spør jeg. Vel, dette ekspressbussen. Den går direkte fra Oslo til Kristiansand, forteller han meg. Jeg kan ikke tro det. Jeg tok feil buss. Og hva skal jeg gjøre med det? Jeg takker sjåføren og går av bussen. Så tar jeg frem mobilen min. Jeg vil ringe til søsteren min, men får den ikke på. Batteriet mitt tomt. Jeg sjekker klokken min. Den litt over 5 om ettermiddagen. Søsteren min vet ikke hvor jeg hen. Hun sikkert bekymret. Jeg må få tak I henne. Jeg må finne en telefonkiosk. Jeg spør en dame på gaten om det en telefonkiosk I nærheten. Det det, sier hun og peker. Den ligger rett der borte. Jeg takker henne og går mot kiosken. Men når jeg kommet så langt, blir jeg klar over noe. Julias telefonnummer lagret på mobilen min. Jeg kan ikke slå den på. Jeg har endelig funnet en telefon, men jeg har ikke noe nummer. Hva nå? Jeg tenker meg om en stund. Så blir jeg klar over noe. Jeg har ikke spist siden frokost. Jeg bestemmer meg for å finne en restaurant. Jeg kan tenke på problemene mine senere.
Jeg finner en restaurant lenger oppe i gaten. Kelneren kommer til bordet mitt. God kveld, sier han muntert. God kveld, svarer jeg. Hva vil du ha? Jeg ser fort på menyen. Jeg vil gjerne ha fiskegryte, sier jeg på norsk. Unnskyld, jeg forstår ikke hva du sier, svarer han på norsk. Jeg forsøker en gang til. Norsken min kan ikke være så dårlig. Jeg vil gjerne ha fiskegryte. Jeg peker ivrig på ordet fiskegryte på menyen. Så sier jeg det en gang til på engelsk. Kelneren smiler og svarer på engelsk. Tusen takk. Jeg kommer ikke fra dette landet. Jeg er ny her, og norsken min er ikke så god. Jeg begynner å le høyt. Folk på restauranten snur seg for å se på meg. Det blir jeg flau av. Jeg skulle ikke ha ledd så høyt. Men det får heller være. Det blir litt mye, det hele. Hele situasjonen er så merkelig. Søsteren min og jeg skulle spise fiskegryte sammen, og nå sitter jeg her og spiser fiskegryte, men alene og i Kristiansand. Og søsteren min vet ikke hvor det har blitt av meg. Det er så ironisk. Jeg spiser ferdig middagen og betaler regningen. Så synker virkeligheten inn. Hva gjør jeg nå? Mobilen min virker ikke. Jeg har funnet en telefonkiosk, men har ikke nummeret til søsteren min. Hva skal jeg gjøre? Så kommer jeg på noe. Jeg kan ringe til London. Jeg kan nummeret hjem til mor og far. Jeg går tilbake til telefonkiosken. Jeg ringer opp nummeret til foreldrene mine. Det ringer 4 ganger. Endelig svarer mor. Hallo? Hei, mor. Det er Daniel. Daniel? Sier hun. Hvordan har du det? Hvordan er Oslo? Det er fint. Mor, jeg har et problem. Hva er det? Har det skjedd noe galt? Nei, ikke noe galt, mor. Kan du ringe opp til Julia, er du snill? Fortell henne at jeg er i Kristiansand. Og fortell henne at batteriet mitt er tomt. I Kristiansand? Hva gjør du i Kristiansand? Det er en lang historie, mor. Jeg gir deg detaljene senere. Vi sier farvel. Jeg bestemmer meg for å finne meg et hotellrom. Det er et ledig lengre oppe i gaten. Jeg kan dra tilbake til Oslo i morgen. Akkurat nå trenger jeg søvn. Jeg betaler for én natt med kontanter, siden jeg ikke har noe kredittkort med meg. Jeg går inn på rommet mitt, kler av meg og legger meg. Jeg slår av lyset og sovner. Jeg er veldig trøtt. For en sprø dag! Kapittel 2 Gjennomgang. Sammendrag. Daniel og Julia ankommer Oslo. Henrik, Daniels venn, venter på dem på flyplassen. Alle sammen drar til Henriks leilighet. Daniel og Julia er sultne. Henrik foreslår 2 restauranter. Julia går til en restaurant med godt kjøtt. Daniel tar bussen til en fiskerestaurant. Daniel sovner på bussen. Han våkner opp i Kristiansand. Telefonen hans virker ikke. Han husker ikke søsterens nummer. Til slutt ringer han til moren sin. Så tar han inn på et hotell for natten.
Forståelsesspørsmål. Velg bare ett svar på hvert spørsmål. Spørsmål nummer 6. Henrik er A. Julias venn, eller B. Daniels venn? Svaret er B. Daniels venn. Spørsmål nummer 7. I Oslo er det A. Kaldt, eller B. Varmt? Svaret er B. Varmt. Spørsmål nummer 8. Etter flyplassen drar Julia og Daniel til A. En restaurant, eller B. Henriks leilighet? Svaret er B. Henriks leilighet. Spørsmål nummer 9. Daniel kan ikke få tak i søsteren sin fordi A. Batteriet på mobilen er tomt, eller B. Han har glemt mobilen. Svaret er A. Batteriet på mobilen er tomt. Spørsmål nummer 10. Daniel overnatter A. på et hotell i Kristiansand, eller B. på bussen? Svaret er A. på et hotell i Kristiansand. Kapittel 3. Motorveien. Jeg står opp tidlig og tar en dusj. Jeg bestiller noe mat på rommet. Jeg har lite penger på dette tidspunktet. Men jeg er sulten igjen, så jeg tar meg god tid og nyter maten. Etterpå kler jeg på meg og drar. Jeg legger merke til hvor mye klokken er på en klokke i gangen. Den er 10 om morgenen. Jeg lurer på om mor har snakket med Julia allerede. Søsteren min er et nervøst menneske. Jeg håper hun har det bra. Jeg kommer til inngangen til hotellet. Idet jeg går ut, stopper jeg og lurer, hvordan skal jeg komme meg tilbake til Oslo? Jeg har brukt opp mesteparten av pengene mine på hotellet. Jeg vet ikke hvor det finnes en bank. Jeg kan ikke ta ut penger av kontoen min. We hope you enjoyed this preview. To continue listening to this audiobook on Google Play Books, use the link in the video description.